Jeg heter Ingeborg Vassbakk Leining. Jeg er 16 år gammel. Kommer fra et lite sted som heter Bjerkvik, hvor jeg driver med svømming, og jeg går på NTG Bar. Det beste jeg har oppnådd så langt er å ta medalje i nasjonale mesterskap. Jeg har mange forbilder, men det største av de er kanskje en jente som heter Ingrid Thunen. Fordi hun er noen av de tøffeste jeg vet, og hun gir seg aldri. Min heia-gjeng er vel familie, venner og bekjente. Og de betyr veldig mye for meg. De gir meg mye motivasjon og støtte, og det er godt å ha. Mål for fremtiden er å delta i store internasjonale mesterskap, og kanskje etter hvert ta medaljer.